Gutta, back with another. God påske. Håper folk har det bra. Ting klikker. Jeg stikker på hytta og til fucking Spania i morgen. Men vi kjører på med Reacts. En fan, en day one, har recommendet en låt nå to ganger, så jeg føler jeg må hit on that shit. Oscar Ness. Big shout out. Big shout out til Oscar. Han spør om Fit Shaved med makkalatte. Så det er sikkert shitfaced, men på en litt morsom måte. Fitshaved og makkalatte. Hva er det? Speedlatte. Amfetaminlatte. Det her høres helt saken ut, men han er jævlig gira på å høre det, så jeg har den her. Og det ser jo helt saken ut, det greiene her. Det ser jo helt gærent ut, men vi kjører på. Det kan være at det er dope shit. Men vi ser som de folk her digger Drogos. Fitshaved, makkalatte. Ja, la meg spørre om det, folkens. Hør på deg, se på deg, folkens. Noen comments ble borte. Og jeg skjønner ikke hvorfor. Jeg vil at alle kommer, til med haters får det til å kommente. Men det står at jeg har... Å nei, nå har det byttet han da. Kanskje da. Ok, nei, nå ser det greit ut faktisk. Men noen ganger så er det jeg ser at det kommer en comment, så er det borte. Men kanskje de selv som fjerner commenten da. Er det derfor? Det ser sånn ut. Ikke fjern comments da, folkens. Du vet, jeg tåler alt. Om det er haters, om det er love, bare skyt ut. Jeg bryr meg bare om comments. All oppmerksomhet er god oppmerksomhet. Jeg holder på å klikke her. Jeg har ingen venner. Fit shaved. Makkalatte. Produsert. Xylium. Musikkvideo. Fra albumet Likfiske. Ok, det er alt vi trenger. Det er alt det står, alt vi vet. En ganske fett albumcover da, eller var det det? Det var litt sånn, det var fett. Hvis det er original tegnet, så er det ganske dope, ass, faktisk. 18, uff, dette her er heavy shit. Dette er vi nå kommet av 2020, så dette er en fresh new. Ikke så mange views, men du vet, det starter nå. Når jeg reaktor til det, så klikker det. Og vet. Gaten i Trondheim blir i disse tider overveldet av en mørk type player som går under navnet Fitshaved. Og så sjekket jeg det ut, og det var jo... For det som spillet, det var jo ganske dystre greier. Er dette her, eller ser jeg på en react nå? Nei, det er Fitshaved. Ok, greit. Det ser ut som Fitshaved reactor sine egne Fitshaved. Men ok, det var Trondheim, sa det ikke det? Trondheim, gutta. Skrrp! Bruker speed i en ukes tid til Bruker fint i mitt rusa liv Hva du skulle ha fri men fikk tid for en voldsom Kjipt å si at dere sklia er voldsom Jeg kjenner folk som du ikke vil møte Skikkelig thug, som speak never drunk Jeg bak noen boller med en bombe i Som jeg leverer til skolen i store fri Hører mor de si at du skulle ha vært abortert Knullet vært sabortert og rullet med karbonert Når en god eller sunn når jeg spyr på en barmus Skyr og en tasnus når syre i bakgrus Ok, shit, så psycho greier. Ja, det var litt igjen å lære en freestyle, det er ikke noe... Men det verste er at det er noe fett med det, jeg er enig, det er helt psycho shit. Men det er noe særegent på en måte, eller det har jeg hørt lignende før, men det er noe særegent, de kjører det ekte. Jeg tror de særes er drug addicts, de med mange kids har. Ta fucking makka hver dag, blæste på. Som ikke er bra, ikke da, drugs gutta, ta og slappe av. Det er fete tekst, han spitter bars faktisk, i forhold til det der. Han spitter bars, beaten er faktisk dope, den er grimy som faen, den er hard, den er skummel, du får bare noia bare å høre på den jævla biten her. Det eneste problemet er stemmen hans, litt produksjon også da, produksjonen er midt på tre, men stemmen hans var litt sånn, han høres ut som en fucking 12 år gammel CS-kid, skjønner du, som sitter og gamer hver dag. Det var litt sånn lys, sånn tørr stemme. Hvis han hadde litt hardbarket stemme, han må ta heroin i noen flere år, så tror jeg det blir dope. Du må ødelegge stemmen din litt mer, ta røyk litt mer over noen, så blir dette bra, gutta. Fit shaved. Sitt og prate med meg selv alene Kjøpte plate og fjøl, men jeg blir et stein Møtte Gud på flein og blitt matet med Gudens by Hater ute fly, men satan er fullt så mye Krøpling med høl som jeg spiser deg med Jeg kiste meg be når jeg skviser deg ned Nei, nei Nå med sånn lungekreft og sånn Feel good Nei, det var lettest, det var dope, hva skal jeg si, det er heavy shit, det er forferdelig dårlig budskap, ingen kids som hører på det her, men så er det for helt ærlig, det er noe dope med det, det er ekte, det er gate, det er odlending. Han rapper bra, han, i forhold til mange av de andre, han holder seg på biten, linesa er fete, det er morsomt. Det er slik ikke noe jeg kommer til å høre på sånn, når jeg skal kose meg liksom, det er jo blitt helt gal av å høre på det pisset her. Men helt ærlig, fit shaved, fett shit. Dette kommer aldri til å bli spillet på radio, ingen kommer til å høre på det, for det er alt for alt for hard shit. Men hvis du kjører på, så kan det være noe fett. Jeg lurer på, jeg er interessert. Men ok, heftig. Gutta,
comment, like, subscribe. Og huge shoutout til han motherfuckeren som, hva heter han igjen? Huge shoutout til Oscar Ness, som recommenda. Hvis folk har flere recommends, ta hit på. Peace out. Skurr!